Hallo, mitt navn er Nikolai Winther. Det har vært en stund siden vi snakket, og nei, jeg mener ikke en stund siden da jeg prøvde å henge meg selv. Jeg mener siden den ekte meg forsvant fra det universet dere nå har fått sett over de siste få månedene. Forvirret? Ja, det er jeg jo. Men jeg tror jeg for første gang ser alt mer tydelig enn noen gang. Når jeg tenker meg om, la meg introdusere meg selv på nytt. Hallo, det her er Nikolai Winther sin underbevissthet som snakker. Jeg er i et koma akkurat nå. Over de siste få månedene har jeg kommet inn i en depresjon av typer. Men den personen dere har sett på Entertainment-kanalen i det siste, det er ikke meg. Eller, jo, det er meg, men ikke fullstendig. Før jeg kan komme til poenget mitt her, er det et par ting jeg trenger at dere forstår først. Nikolai Winther er en kreativ person. Han har alltid vært det. Et kreativt geni faktisk, om jeg må si det selv. Det høres kanskje selvliggende ut å si, men jeg er underbevisstheten. Jeg ser ting som det er, i sin sanne form, både fra et utside- og innsideperspektiv. Kroppen min er et koma for øyeblikket, men sinnet mitt er mer fritt enn noen gang. Jeg ser ting fra et område jeg aldri før har gjort. Jeg forstår ting om meg selv på et dypere nivå enn jeg i det hele tatt visste eksisterte. Men i tilstanden jeg er i nå, jeg vet ikke. Jeg er ikke preget av noen depresjon eller vonde tanker på grunn av fortiden. Ingen bekymringer, ingen element som påvirker personligheten min. Dette er bare meg som den sanne meg er, på innsiden. Men tingen er at selv i den tilstanden jeg er i nå, vet jeg en ting. Nikolai Winther er ikke komfortabel med seg selv. Han vet hva han er i stand til å oppnå, men det er som at han ikke har evnen til å noen gang bli fornøyd med seg selv. Det er alltid noe mer jeg søker etter å oppnå. Det er alltid en ting jeg kunne gjort annerledes, gjort bedre. Jeg tenker alltid 2 ganger om jeg er bra nok for folka i livet mitt, for omverdenen rundt meg. Men jeg har en lidenskap, om jeg kan kalle det for det. Jeg liker å fortelle historier. Jeg liker å uttrykke kreativiteten min gjennom en rekke karakterer, satt sammen i en historie med en rød tråd, for å gi ut en type budskap. For å hjelpe noen, eller bare underholde noen i det hele tatt. Gi noen noe ut av det jeg har å komme med, om det så er i større eller mindre grad. Jeg er som regel hovedroller i mine egne historier fortalt på min YouTube-kanal. La oss innse det. Jeg er en kokkejævel til tider. Til og med protagonistene i historier jeg skrev på barneskolen, var i bunn og grunn basert på meg selv. Men når jeg forteller de historiene her, hvor jeg spiller alle de karakterene her, det kommer bare ned til at jeg ikke er, og trolig aldri kommer til å bli, fornøyd med mitt ekte selv. Derfor liker jeg å få sjansen til å bli noen andre. Til å spille karakterer i historier hvor jeg kan leke Gud og bestemme handlinger. Dere vet ikke hvor mange ganger jeg skulle ønske at jeg selv bestemte det neste som skulle skje i historier om mitt ekte liv. Men historiene mine, karakterene mine, all tiden jeg bruker på å bearbeide det i hodet mitt, det gjør liksom alt så ekte for meg personlig. Ekte i større grad enn det dere innser. Karakterene mine og historiene mine er ekte, men de eksisterer i alternative, fiktive univers. Universet dere har sett de siste få månedene nå, er fra Hub-verdenen. Det stemmer. Hoveduniverset hvor alt kommer krasjende sammen. Karakteren i spillet der er hovedrollen i en serie kalt Silhouette-serien. Han vet ikke det selv engang. Det er Nikolai Winther som nylig prøvde å henge seg selv og kom i et koma på grunn av det. Han vet ikke at sitt ekte selv, altså meg, skriver en historie og viser den til seerne sine på internett. At hele hans verden og alle hans problemer er fiktive. Neste gang dere ser meg, vil jeg heldigvis våkne fra komaet mitt. Jeg vil fortsatt være sint og ustabil. Fortsatt være herda etter all dritten jeg har opplevd opp til det punktet. Jeg vil ha mine problemer og depresjoner, men ikke bekymre dere. Alt går sin gang akkurat som det er planlagt. Fordi at jeg har allerede skrevet det. Men hvor befinner alle karakterene mine seg egentlig, når historiene deres ikke blir fortalt? Hvor er den Nico som kom i en stor internettkonflikt med kompisen sin, Kaisen Yuga? Hvor er den Nico som bekjempet Oculus-ordenen sammen med vennene sine, Benedikte og Preben? Hvor er de hundrevis av andre karakterene mine som ikke engang dere har sett? I hvert fall ennå. Som sagt, det er historiefortelling og skaping av underholdning lidenskapen min. Men det å gjøre det i praksis kommer fra en sånn mørk del av sinnet mitt, fordi jeg er såpass ufornøyd med den jeg virkelig er, at jeg bruker historiefortelling som en unnskyldning til å gjemme meg selv inn i en rekke fiktive karakterer. Og det er der Skiggeriket kommer inn. Skiggeriket er en del av sinnet mitt. Den mørke delen hvor alle mine negative tanker om meg selv stammer fra. På grunn av motivet havner dessverre alle karakterene der når historiene deres ikke blir fortalt. I Skiggeriket er karakterene åpenbart på samme måte som sinnet mitt er så fritt som det er nå. De vet at de ikke er ekte i den forstand. De vet at de er karakterer i stedet for selvstendige mennesker. De vet at de bare brikker i noen andres historie. Men det er ikke det verste. Et hvert rike trenger en konge. Og kongen og Skiggeriket er en karakter i seg selv. Den sterkeste av dem alle, faktisk. Den kongen er hva jeg og min livslange venn Eskil kaller for Skigge-Nico. Husker dere den leken jeg fortalte om at jeg og Eskil gjorde i barndommen? Den vi lekte når vi var små?
At Shiggomi plutselig ble levende og tok over med for en stund, og så måtte Eskil slåss imot den onde Shiggomi. Ja, det var ikke en lek. Det var ingen spøk i det hele tatt, selv om vi husker det sånn. Shigeniko er en manifestasjon av all negativiteten og alt mørket mitt. Alle onde tanker jeg har, noen gang har hatt og noen gang vil ha. Han er mitt onde alter ego. Han er karakteren som har mest makt over meg. Han er den som blir foret av all svakheten min. Og nei, Shigeniko har ikke tatt over meg ennå, sånn som den gangen for så mange år siden. Dere skjønner, han kan ikke. Han er ikke sterk nok til å ta over meg fullstendig, selv om det er sluttspillet hans. Han har vært i Skyggerike og styrket seg på all dritt, all rettferdighet og alle tragedier jeg har opplevd i løpet av livet mitt. Med andre ord, jeg har sakte men sikkert blitt svakere, noe som har gjort at han har blitt sterkere. I fjor skjedde den største tragedien i livet mitt. For dere som ikke har klart å sette puslespillbrikkene sammen ennå, så skal jeg fortelle det her. Til en viss grad, i det minste. Kort oppsummert var det 2 veldig nære mennesker i livet mitt som jeg stolte på. Og de brøt den tilliten på alle mulige måter. De gjorde ting de aldri hadde noen rett til å gjøre, de så hvor masse det ødelagte meg, og det stoppet dem ikke. Dette resulterte i at jeg droppet ut av videregående og hadde den vanskeligste tiden i livet mitt. Selvfølgelig har jeg opplevd masse annet i livet mitt som også har gitt meg problemer. Men det var noe som stakk så dypt mentalt med akkurat det her. Husker dere den videoen i byen der jeg brøt ut i full panikk? Ja, det var fordi at jeg så akkurat de menneskene her som jeg akkurat nevnte. Jeg så dem igjen etter noen måneder som trigget alle de gamle følelsene. Det førte til et stort tilbakefall som dere har vært vitne til her på YouTube-kanalen min. Og ja, dette er en historie med overnaturlige element. Men historien bak min depresjon og hvordan jeg hadde det i den tiden før jeg sluttet på skolen, er sann. Det er inspirasjonen bak serien dere ser på nå. Som er hvorfor jeg skal våkne opp av komaen mitt snart og gjøre det som jeg må. Dette er en historie som står mitt hjerte veldig nært, og som skal fortelles. Men hvorfor ble tilbakefallet så sterkt nå at jeg lot ting gå så langt igjen? Helt siden jeg sluttet på skolen, har jeg jo bare gradvis blitt bedre. Men det var tingen. Å se dem 2 sammen igjen, i person, etter all den tiden, det vippet meg akkurat noe over kanten til at Shiggomi fikk sjansen. Senere den dagen på badet mitt, dere skjønte kanskje ikke hva, men dere så at et eller annet merkelig skjedde. På det punktet var jeg akkurat svak nok. Shiggeniko sitt ultimate mål er å stenge meg til faen inn i Skyggerike, mens han selv tar min fysiske form. For at han endelig skal gjøre det, må jeg være helt på bristepunktet mitt. Og i det svake stadiet jeg var i den dagen, etter den lille dråpen som rant glasset mitt over kanten, da slo han til. Han har ikke krafta til å ta over kroppen min helt ennå, men det som skjedde var at han dro deler av meg inn i skyggen. De delene jeg trenger i det minste. Kun det negative og mest destruktive i meg er ennå igjen i min fysiske form. Det er meg, det er virkelig det, men alt jeg gjør, alt jeg sier, alle beslutningene mine, all smerta mi, alt skjer med påvirkning av Shiggeniko. Han er som en dukkemester som alltid er i kontroll over meg bak kulissene. Og jeg vet ikke det engang. Om ting går den veien det har gjort så langt, alle tårene, alle sorgene, all negativiteten og pessimismen, alle krangler og uvanlige handlinger jeg har gjort, om jeg kommer til mitt ultimate bristepunkt, vil det være alt for sent. Kanskje for alltid. Det eneste jeg kan gjøre nå, er å håpe. Håpe til alt godt i verden at jeg er sterk nok til å kjempe imot. At jeg er sterk nok til å ta meg selv tilbake. Vinterameen, jeg trenger deres hjelp. Nico vil ikke vite en jævla dritt av alt det her når han våkner opp igjen. Husk, han er intet annet enn en karakter i sin egen historie. Hjelp han å finne styrker i seg selv. Han trenger all hjelpa han kan få. Jeg trenger all hjelpa jeg kan få. Sluttspillet nærmer seg. Det er på tide å våkne opp.